Hei folkens, det vi tilbake med Tore Sade. Og det her da 7. luke i julekalenderen min. Og jeg holder da på å lage julekalendervideoer. Og nå skal dere få se noen veldig dryge personer. Det her søskenbarnet mitt. Se inn i kameraet. Gina, slutt da! Jeg slutt å filme! De dum. Og så det... Nå skal jeg gå opp igjen. Og jeg er da hos bestemor meg. Jeg har da begynt med briller. Så det her var julekalender for meg 7. luke. Følg med i morgen. Da skal vi gjøre noe utrolig masse. Utrolig artig. Ha det.